Sonst los ist. Welcome to Wolfenstein. You are Blazkowicz sisters. Yes. Så du kan få ta och imitera Massin, det är du som är... Ja? Mr. Man. Mr. Man. Men då väljer jag först om jag... Ståle Baldvinsson. Ja, men då väljer jag först om jag ska vara Jess eller Soph då. Ja. Jess Soph heter du då. Vill du vara lyshåra? Ja, jag vill vara mörkhåra. Eller lite sån mörkhåra. Jag vill vara lite sånt. Ja. Du är ju mest mörk av oss då. Men då får man ha på sån ja, samma... Alltså maskinpistol eller hatchet. Host who can join? Only me. Men är jag offline? Nej, jag är inte. Nobody. Ja, fan, då kommer den där. Helsikesgrejen där, ska jag säga. Kan det komma? Det där är kontogrejen, jag trodde jag hade gjort det. Det här är bra stream. Det här är topp. Inte vara neg nå, Lars. Jag kan neg att jag bara fastslår fakta. Slår fast. Ja, alltså förlöpig så är det inte så många som ser på, så då... Jag må... Ja. Jag må ju där betesta skiten då som jag trodde jag fick igenom i stad som kommer upp för jag kan inte invitera någon hvis ikke... Ja. Jag skönar. Your account is linked. Jag hade Lulbua-opptak i morgen en gang mellom 10 og 2 tror jeg om Kato vil ta opp noe, så jeg vet ikke om han har lurt frem noen gjest eller noe, jeg bare, eller om vi skal invitere hvem vi skal Ståle, invitere eller hvem vi skal invitere. Ståle har jeg hørt, han her kan være morsom, han kan være ganske kul. Han har hørt ham mye på. Invitation. Ja, du har det altså. To plague? Ja, to plague. Okay, jeg sa kanskje feil. Han! Loadout, welcome to... Nå må du velge av den driten du også. You are one of the Blazkowicz sisters, Jess and Soph. Ok. Du tok svart. Jeg tok svart, ja. Da tar jeg hvit. Always. Ska jag ha maskinpistol eller pistol? Pistol så är kul. Kniv. Choice between crush or cloak ability. Jag vet inte vad det betyder. Nej, gällde jag bara tog massa random. Cloak är kul. Ja. Där är vi. Helmet on off. Ja, off. Jag kan ha helmet. Helmet on off. Nej, så dukar upp där ju. Det är sjukt då. Vad säger? Ska vi starta? Har du spelat du hade sån semi spelat i förra? Ja. Ja. Har prövd lite för Wolfenstein, husker ingenting. Nej, det fick ju mer skryt, men ja. Och så har jag självklart spelat sån jättegammal Wolfenstein. Mm. En geit. Men frågan Lars, är det friendly fire? För det hade ju varit en fantastisk gavepakke. Det får vi se. Tvivlar på att det inte är det, men ja. Ja, där är du. Bighorn. Bighorn? No idea what it's doing in these parts. Bighorn Steakhouse. Ja, det var det jag tänkte på med en gång. Ja. Kött, ja, det är mig då. Jag var ju och drack massa det som är på festival, så jag har väldigt lust på lite Bighorn. Där är du. Ja, Bighorn är konge. Det som är kivt med att det är jag som streamar, att jag suger ju baller på såna FPS.
Så det kan jo bli interessant. Du får løpe i forveien og skyte, skal jeg komme bak. Hello til de som har kastet seg på å følge med. Ja. Jeg ser, jeg har chatten oppe her, så jeg skal prøve å følge med så godt jeg kan. Jeg kan bruke det som unnskyldning for at jeg ikke... Ja, for at du stinker. Ja. Skal jeg ta over og skyte den jævla hjorten da? Good, all right. All right, tell me what you're sensing. It's gonna rain soon. Shoot. Good. What else? Yeah. I don't know. There's a band of coyotes about 100 yards northeast of here. Five more, Zofia, kick. Der du også. Vi dårlige på cutscenes, egentlig, begge to, tror jeg. Hva da? Keep your hands up. Nei, vi er ikke så tålmodige, kanskje. Nei. Nei, men herregud, hvis de som ser på har lyst til å få med seg cutscene, så må de ikke se på dette. Jeg vil bare begynne å skyte her nå. Det er det jeg er mest gira på. Ja. Åtta, se på det blikket på hodet der bak deg, ja. Ja, holder ikke helt inntil det. Er det 360 dette her? Eller PS3? Hva du sier? Jeg så ikke sånn super smashing ut da. Nei, nei. Jeg spiller jo Skyrim for tida, og Skyrim, jeg synes det er ganske pent. Ja, jeg synes du er ganske pen, ja. Det er så deilig når du gir. Det er så fint når du ikke vet hvordan du skal svare det ut. Er du leaving? Nei, men ja, jeg tror hvis du kommer deg gjennom et liv uten MeToo, da har du ikke hatt et godt liv, så er det. Holy shit. Visdomsord. It'll save your life. Save your life. Egentlig burde vi ha tekst. Hvem er han? Det er vel han helten i de gamle Wolfenstein, han er Blazkowicz, eller hva han heter. Ja, han gammel er Blazkowicz. Ja, det ser du hva jeg har spilt. Jeg vil bare skyte her, Lars. Jo, jo, jeg skjønner det. Da kommer det vel. Der kommer det. Nå er det sammenkomst her. Jeg tenker, det er det beste utgangspunktet for å streame det spillet her, er at du ikke har spilt de to foregående spillene. Så liksom streamen må fortelle oss, jo da, det er BJ. Så han heter Blowjob Blazkowicz. Han heter Blowjob Blazkowicz. Blazkowicz. Der er Bigorn. Jeg tror det er mora jeg går på noe sånn antidepressive greier eller et eller annet. Hun ser litt sånn her. Ja, det tror jeg. Hun får ikke nok og begynner å bli tom, så driver rakkene litt. Ja, ja, ja. At det er vanskelig å få tak i medisinen og sånn. Ja. Ja. The Paris Catacombs. Nazi-controlled Europe. Det er den beste forutsetningen for spill, da. Det og pirater, det er liksom de to tingene. det er alt som betyr noe for det. Oh, alt. Der har vi fått på oss leather suits. Noen som husker BJ Software, er det vel han? Er det du som spør? Nei. Det burde vært jeg som spør. Ja. Det er sikkert din som... Bedre halvdel. Oi. BJ Software. Oh. Apropos BJ, nå er det farlig nærme å kutte i snappen hans, altså. He came here looking for something. And then he helped us fight the Nazis and suddenly he was gone. Plus des terres, s'il te plaît, Jacques. You have antibiotics, Jack? Oh, poor Jacques, he's a mute. Why do you want to... Hva er jeg opp med de her draktene våre? He's got peritonitis. Nei, jeg tror ikke vi skal vite så mye. Jeg tror nå er vi bare suited up for some killing. Hvorfor driver du roter ned i lysken på han? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvorfor vi er. Det er litt sånn semi-onani-sesjon, dette her. Ja, men se vi holder på. Står de og har en vanlig samtale, og så driver hun der andre og napper løken til han. Eller er det det hun driver med? Nå skal du jo ingenting til før du tenker på napping av løk, så... Ja. Nei, nei. Det er sant. Oi, oi, oi. Sånne små sånne her utstikkere på drakten, det må være ufattelig upraktisk. Jeg ville gått i døret og... Ja. Dørparm hele tiden.
Ja, de der lille hånd... Det er jo ser ut som sånne joysticker fra sånne tidlige... Atari... Tenk hvis du skal neppe, du skal ta en liten lur, og så vil du ja. Ligge litt på siden. Ja, ah, det er verste bare... som finnes da, når du har sånne her masse ting på... Ja, ja. Jeg hater det. Vi er tydeligvis i en sånn fremtidsversjon av Europa, fordi nazisterne var en verdenskrig. You think? Så er de skikkelig gode på teknologier, da. Ja. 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 Ja, men jeg hadde bare glemt hvordan det var, hele opplegget. Ja. Kill him first, then we will proceed with kill him, father. Kill him det now! Det, hvis det er noen viktige sånne der plott ting som skjer, ja. Så må de chatten gjerne... Oppdatere oss, der er det jo... Der er det tysk 80-talsmusikk, det er jo det beste. Hva ville nazistene likt best av dagens musikk? Ja, den, de nazistene fra dette spillet, eller generelt bare nazistene? Det er ikke sånn nye nazister, ikke sånn jeg kjenner, men liksom... Nei, hvis du hadde flyttet Adolf Hitler liksom fram til ja. 2019? Ja. Ja, det er et godt spørsmål. Han likte jo norsk litteratur, Knut Hamsun. Ja. Så kanskje han hadde likt Astrid? Kanskje likte A-ha? Ja. Astrid, ja. Han ville jo likt sånn der... Ybernorsk? Jørn Hol og sånn? Ja. Det er et fucka ja. Bilde med Adolf Hitler med Jørn Hol på ørene. Og, Adolf Hitler hilser og gratulerer Jørn Hol. Forstår det. Krigskors. Ja. Oi! Se nå! Der er du også! Hei! Okay. Ja, dette er jo det perfekte starten. Ok. Hva er det som skjer? Spyr ja, skal, på deg, eksploderer. Du hadde jo kunnet spyr litt det også hvis jeg hadde spyr. I dette universet så er tysk dungeon porn bare vanlig dungeon porn. Ikke så... Big Fino. Hva om daddy's hurt? Det er common knowledge at Hitler var tidens største DDE-fan. Ja, det er et bilde, det. Ah. Oh, rumpa mi! Den han likte. Ja, DDE var jo her oh. I overgår. Oi, nå kan vi gjøre noe. Faen. Ok, første vi sjekker er... Faen! Det er det verste jeg har sett. Det må jo gå an å skru på Friendly Fire. Hvordan... Det kan ikke være mulig. Jeg fant en PC. Er det ikke Friendly Fire? Det er jo krise. Ja, kom igjen da, gå videre. Important information can be found by picking up computers. Ja, kom igjen da. Ja, det er greit. Hva er det da for noe? Hva driver jeg med nå? Jeg vet ikke. Waiting for Soph. Du må dra på spaken på andre siden der. R3 for å ta enemy takedowns, står det. Vet du det? Trekk i den spaken, jeg tok ned han der en nazi i midten der. Åh, han hadde våpen! Åh, ah, fuck! Ja, oi, åh! Oh. Vi misset det våpen. Ganske smooth, 60 frames. Ja. Ja, det er sikkert derfor grafikken er litt shitty på konsol, for da er det jo noe du offrer. Kom igjen! Ja. Her må det jo være noe gøy. Nei. Vi får lese på PC-en. Skal vi gjøre det? Åh, se her. Her er den fin. Hvordan slår jeg? R3. Det er det. Åh, der. Ja, det var den kniven jeg valgte. Kom her da. Det var noen våpen her til deg hvis du ville ha. Er det det? Det funket godt med. Oi, da er den til. Oi. Faen. Jeg tror jeg satt ut en alarm eller et eller annet, ja. Du er jo... Nei, faen, det er en kodelås her borte, Lars. Ja, det er masse fiender her. Har du bare sprunget forbi alle? Nei, jeg bare startet dem en gang, tror jeg. Oi, dæven, se her da. Oi, ja. Helvete! Pick up. Har du granat? Åh, oh, nei. Åh, oh, se her da. Åh! Oh.
Åh, der kom... Oi, oi, oi! Jeg bytte av opp. Da har meg. Oi! Jeg driver og skyter meg i ryggen. Oi, hvor er du ennå? Der er du! Hvorfor har du på deg sånn hjelm? Oi! Vi... du har hjelm. Jeg trodde vi velte å ha av hjelm, men... Ja, ja. Hva er dette for noe? Men jeg tror vi trenger en... Vi trenger en kode på den ene døra her borte. Ok. Vi kan revive hverandre, stod det på. Det er ikke lov til å kommentere aimen min, forresten. Det prøvde jeg å si fra i starten her. Åh, sølvpeng. Mistet du noe helse nå, eller? Nei. Faen! Men vi trenger den koden her. Skru ut alarmen. Ok, det står jo pil her på hvor vi skal. Åh, satan! Ja. Ja. Nå finner jeg en... Det er noen skapdører her, vi får åpne de. Men, oi! Helvete, det er noen nazier her borte også. Ta det av dem. Du kan plukke opp sølvpenger. Åh, så her, her er det hjelm. Kan jeg ha den på meg, den? Nazihjelm. Ja, det var det. Sånn skikkelig bøttehjelm, liksom. Jeg driver dekode-greier. Ok, jeg fant noe cash her nå. 84-31. Tidenes største mynter, da. Det var sånn ordentlig, sånn der... Vi bruker silver coins for å... Ok, det. Ja. Det ligger masse silver coins her. Det ser ut som silver medallions mest, da. Den var veldig stor. Shut it. Har du funnet ut at du kan åpne skapet? Ja. Jeg har det, men... Vi må finne den der koden, tror jeg. Jeg har fått koden, jeg sa det. Ah, ja. Wow. Husker du hva den var? Nei, men jeg tipper jeg vil slippe å huske. Floppy terminal. Det var 84-31, eller noe sånt. Å, den her. Går det an å skyte den da? Nei. Ok, jeg må huske god. Er det ikke noen slider? Jo, det er det. 4.31. Jeg husker det, det var det. Bra, Lars, kom igjen. Nå er det en fri... Oi! Se her. Så her er det sånne nazi... Nazi crates. Nazi crates. Kom her, inn her. Åh, se her. Ok. Åh, helvete, så... Her er det noe... Ikke begynn enda å se de vaktene bak her nå. Ja, det er å komme en fyr rett på meg. Oi, hva er det der for noe? Det er roboter, dette. Bartender, da. Ja, det går ikke an å ødelegge dem, ja. Ja, det var litt kult. I would like to have a drink, sir. Kan vi skyte flasken? Ja, det kan vi. Nå har vi satt av alarmen igjen, Lars. Jeg prøver å skyte de robotene, men... Ja, men i helvete, da. Jeg stabber deg. Nei! Pass oppover på D-pennen. Må du redde meg? Ok. Det er mange nazier rundt deg nå. Jeg prøvde å stabbe han ene. Men han ville ikke la seg stabbe. Prøv å skjule meg litt her. Men du? Nå, jeg blør ut. Ah, shit. Oi, da kunne jeg bare reise meg opp igjen da. Det er nice. Okay. Men du mister et liv da. Ja, ja, det gjorde vi sikkert. Det ser vi jo på. Jeg mistet noen silver coins, så tror jeg. Oi! Pass på, nå kommer det en sånn der... Kom igjen, Lars. Klarte å døde, det var litt fint. Jeg ble litt ivrig på den stabbingen, for jeg hadde en sånn liten kniv, og så fikk jeg lyst til å stab... Jeg blir litt sånn ultra-voldelig. Kan vi sette oss ned i den og se den deilige kinosalen her, Lars? Jeg har noen info til deg, som er viktig. Hvis du tar nedover på D-paden, så blir du usynlig. Ok. Ja, jeg, hvis du tar oppover, så gir du meg ekstra, en ekstra boost. Jeg fikk 25 ekstra armor. Ok. Så vi kan... Men jeg blir ikke usynlig ennå. Jeg må sikkert skaffe noe sånn der... Oi! Der var det en masse her. Jeg ble usynlig. Eller kanskje du har sikkert en her. Jeg har sikkert valgt noe annet. Jeg har sikkert valgt...
kjempereaksjon. Bare at jeg ikke... Det er jo... Det tror jeg. Ja. Oi. Ah! Lars. Faen, du står her inne og har lagt deg, du, eller? Oi! Lars. Lars. Ja. Hva skjer? Ja. Jeg vet ikke. Hjelp meg. Alt er bra. Jeg bør legge meg nå. Du er så flink i Destiny og sånne ting. Hvor er du så bra? Ja, jeg er egentlig det. Det er bare at hvis du spiller noe mye nok... Oi. Har du noen sølvmynter? Så må du erverve noen form for skills. Men jeg sånn generelt sett, i forhold til antall timer nedlagt i spill, så er jeg ganske dårlig. Ja. Yeah. Men det går jo ryo ned nazier her da. Fan, det er bra hastighet i det spillet. Ja. Yeah. Fuck. Hvis du holder inn med R1, så kan du velge mellom de ulike våpenene. Oi! Fan, er det noen sånne nazi guards? Oi! Lars! Lars! Yeah. Hjelp meg! Hvor du er? Hei! Lars! Lars! Der er du. Hallo. Han er en stor mann der. Beskytt meg, Lars. Åh, satan. Hvordan får jeg granater, da? Jeg vet ikke. Det vil jeg jo ha. Jeg tror ikke vi har det. Og her er lommelykt og grei. Det er en kar i rommet der ved siden. Hvordan får jeg vekk den jævla lommelykta igjen, da? Sånn, da. Her er det en hjelm. Jeg tipper det er sykt mye secrets i det her spillet. Det tror jeg altså. Ja. Her da. Unavailable. Har du sånt adgangskort du, eller? Nei. Javol. Det ser ut som vi trenger noe adgangskort her. Men hvordan kniv valgte du av? Jeg har sånn liten sånn der fislekniv, jeg tar gjerne et slik glass, takk. Search the ship. Er vi på... Men hva er utgangspunkt? Så her da, her fant jeg en dør. Må du komme og hjelpe meg? Just needs you. Jeg så på reklame for en kassett. Det var litt kult. Åja. Med Sputnik? Ja, Sputnik, vet du, og Bjøre Haaland. Det hadde tyskere likt. Sånn. Det er litt kult at vi trenger akkurat to stykker da, for å klare å holde den. Det er sånn typisk sånn... Det er litt sånn damehetig. Det hadde aldri vært sånn hvis det var to menn. Da hadde han bare åpnet han selv, men siden det er to damer da, så er det... Eller er det feil å si, kanskje, i 2019? Skal vi kjøre customize våpen? Trykk på touchpad. Det kan vi ikke drømme. Jeg likte stormgevær. Og her må jeg altså wait for deg. Det er noen sånne der håndtaker her. Kan ikke du dra i begge? Det er en sånn shared crate her nede. Helvete, det var avansert der. Fy faen. Se her da. Det er våpen. Hvor er vi igjen da? I Paris, var det det? Så at han ser hvor vi er da. Så vi har shared lives, så vi har ingen liv igjen. Ja, det kan jeg ikke tenke meg hvorfor. I wonder why. Her, trekk i den her nå. Så ser vi hva vi får ut av det. Kanskje vi får et liv? Ja, vi fikk en shared life. Vi er tydeligvis i noe sånt. Jeg vet ikke. Ja, et eller annet er vi. Where are we? Hva er siste kommentaren du har i chatten nå? Jeg har en sånn chat som kobler seg ut. Skal Lars rapportere Arctic Race når de kommer denne veien? Ja. Nei, jeg skal ikke rapportere en Arctic Race. Det er sånn sykkelgreier. All enemies you encounter can trigger an alarm if there's a Nazi commander. Enemy reinforcements will be of a higher level. All reinforcements, bla bla. Sånn som han der sikkert. Jeg skjøyte en sånn kommandør nå. Oi! Hvor er du nå? Oi! Hjelp! Lars! Jeg har fått noen nazi redde meg. Jeg tok en sånn...
Jeg tok igjen med hatt. Der ja. Oi, helvete, jeg har litt liv. Lars! Ja, ja, ja. Hvis du trykker oppover, så får jeg litt liv, da. Sånn. Hvor ofte kan vi gjøre det der, da? Sånn der... Regenerere. Sånn swapping. Så trykker den nedover hården din, kan du endre det. Faen, hva er det? Ja, jeg skjønner ikke hva det er for noe. Det er... Også her, da. Oi! Hva du skyter på? Skjøter en nazi. Hva er det der da? Oi, der er jeg glad. Jeg kan skyte på de alarmene da. Ja. Stopper om å gjøre det. Det er rart det ikke kommer flere nazister i et så okkupert... Når vi først starter en dårlig... Når vi først driver lager kvalm. Der, vet du. Oi, her er det noe greier. Jeg er bomma. Oi! Oi! Han hadde mye arm. Står mye... Det er liksom bare måten... Oi! Lars! Fy faen, han tålte mye opp. Der ligger en gris. Se på bordet her da, Lars. Jeg skulle kunne spise en stekt gris her. Jeg har vold... Oi! Lars, hjelp meg. Nei, nå er jeg også nede. Er du også? Fuck! Ja, da må en av oss blø ut. Det, ja. Fuck me. Er det bare meg eller AI-en litt dritt? Ja, det virker litt sånn. Men vi kan jo sette opp vanskelighetsgraden. Det bare virker som vi ikke... Den virker ikke sånn kjempesmart, den AI-en der. Sånn. You have died. Ja. Men det er kanskje ikke vi skal øke vanskelighetsgraden. Der nest falter. Står det, hos meg. Når er det du måtte dra i dag? Vi må revive hverandre. Ja, det burde vi gjøre. Hvor er vi nå? Er vi helt på starten, eller? Vi er vel nesten på starten, ja. Så, Nei, fy faen! Det er det dummeste. Ja, kom igjen, Lars. Dette blir gøy. Der er han igjen! Nei, fy faen, for en jævla gjeng. Hva gjorde du? Jeg stabba han. Ja. Å, danser her, da. Men jeg har shotgunnen min, da, til lyst. Ja, vi har våpen, da. Ja. Fy faen, snakk om amatørstream, da. Kom igjen, da. Ja, jeg er klar. Ok, dette blir bra. Men jeg skjønner at du er veldig skuffet over at du ikke kan drepe, hverandre. Ja, oi. Men jeg er sånn, jeg digger speeden og tempo liksom i spillet her da. Jeg synes det flyter bra. Ja. Jeg tror ikke vi skal velge noe harde vanskeligere, for da får vi ikke så mye ammo. Jeg trenger å skydde fra meg litt. Så mye seriøsitet på jobb. Skal vi åpne? Her er en crate vi kan åpne. Ja, ja, den mistet vi i sted. Shared life, ja. Se, nå har vi to hjerter. Det trenger vi åpnet. Nice! Oi! Å, helvede! Slapp av nå. Her var det jo masse sånne ratatarer. Det var her vi trengte den koden. Husker du koden da? 8431, tror jeg. Jeg prøver. Nei, nå driver å skyte meg. Ja, det funket! Oi! Oi! Å, faen da! Skal vi... Vi burde kanskje være i nærheten av hverandre. Nei, jeg dabba! Lars! Oh my god! Du kan ikke drive og dø hele tiden. Nei, nei, men... Det går ikke. Ja, ja, ja. Han! Takk! Nice! Nå funker... Oi, helvete, hva gjorde du nå, Lars? Lars, vi har... Bare, jeg døde igjen. Ja, ja, ja. Er det noen bak oss? Lars, hjelp meg. Helvete. Ja, det er jo 9000 soldater her, da. Jeg løp vekk, da. Ja, nå er jeg nede. Er du det også? Skal vi se, jeg blir det av, så ser vi hva det skjer. Ja. Ah, Lars. Ja, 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 ja. Oi, jeg er opp igjen, jeg nå. Fan, hvor mye. Ja, jeg vet det. Nice. Oi. Hva for faen da?
Men skal vi gi faen i... Oi, jeg har ikke mer ammo på denne. Hallo? Hei, hei! Han sto jo bare der, han. Ok, skal vi gå videre? Ja, jeg bare... Vi hadde noen sånne sølvpenger, jeg ser for meg det... Som vi ikke tok opp i sted. Ja, for vi kan oppgradere oss selv, det bør vi kanskje tenke litt på at vi... Ja, jeg tenker at det kan være lurt å prøve å plukke med seg de greiene. Så hvis det ikke folk vil se... Fader... For jeg har åpnet den ene døra, for det funket den koden din, så... Armor is full. Ja, ja, ja... Big Fino stikker igjen, det var koselig du stakk innom og så på... High class... På en annen måte så tenker jeg at når først er... Vi har ganske mange i entourage og i Lulba som er glad i PC. Og på en annen måte så får de på en måte bevist hvorfor noen bare alltid er på konsol. Ja. Nå? Oi. Har du åpnet alle seg? Jeg har to. Jeg kan bruke to poeng for å øke stats. Kan jeg gjøre. Ok. Så kan du også oppgradere på våpenet. Hvor gjør vi alt dette her igjen? Jeg trykker på touchpad. Ok. Så på character så har du noen greier. Oi, oi, oi. Muscles. Hva tok du for noe? Jeg øker maximum health, siden det... Er det der problemet ligger? Delvis. Power tar jeg. Hvordan gjør du dette her da? Nei. Mind er helse. Blant annet. Jeg må ta det da. Men kost. Ja, det er den. Ok, sånn da. Ja, noen ting koster mer enn andre. Jeg bare drar på et eller annet. Kom igjen da. Men tok du mer helse? Jeg tok mer helse, det var bare der jeg så ut som jeg kunne putte noe. Ja. Oi, hør. Nå er jeg tilbake der jeg startet her nå. Her var det jeg kom. Gikk, var det ikke? Noen våpen er mer bra mot effektiv. Ok. Jeg skjønner hva. Det står noe sånn effektiv. Her er det lockt her. For da har vi gikk gjennom der, stemmer det. Men er du... Hvor er du nå? For nå er jeg på vei ned og så inn den der luka. Ja, du må vente på meg. Jeg skulle bare oppgradere mitt sturmgevær. Det er mitt favorittgevær. Ok. Enn så lenge. Sights. Skal jeg oppgradere sights? Oppgradere? Sturmgevær. Pistol er... Det er bra. Men du driver oppgradere nå? Ja. Ja. Yes, I have. Åtte anser på han da. What? Ja, men for faen da, han vil jo ikke dø. Der, ja. Åh, shit! Ok, jeg må komme til det. Ikke ja, komme! Sånn. Sånn, jeg vet ikke hvor det er. Du må gå ned og så bort. Ja. Han vil jo ikke dø, han her kødden her, jo. Ah! Nå har jeg shotgun opp og går igjen, i hvert fall. Åh, faen! Hjelp! Bra. Jeg er nede. Han var ikke klar, jeg. Her går det. Det hjalp veldig å bytte ut sikte på noen av de våpenene. Eller de våpenene. Litt etter å treffe. Her er det en safe her. Nei, den kunne jeg ikke gjøre noe med. Oi! Faen! Lars, nå trenger jeg hjelp! Ja, vi må gå i lag. Ok, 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 jeg kommer tilbake. Jeg kommer tilbake igjen. Jeg... Skal vi se. Hallo! Der, hallo. Det er en sånn der sværing her borte. Her da. Ah, shit. Her går du unna. Oi! Wow! Faen da! Jeg kan ikke gi deg en opp... Jeg kan ikke gi deg en opppust. Ja, men jeg fikk ikke lov til det. Åh, jeg gjorde det.
For han, hun holdt ikke opp. Ja, for jeg fikk ikke... Og da, der er du i gang med shotgun. Ja, I'm you. Her er det noe sølv. Deler vi de der myntene, eller er de individuelle? Jeg vet ikke. Oi! Au! Ah, fuck, det kommer en sånn... Gøy hvis de var individuelle. Au! Ok. Driv du å stikke av? Ja, jo. Hallo? Det passer bra, nå kommer hele familien med kompis til sønnen hjem mens jeg skyder nazis her. Det er vel perfekt. Hei, hei gutter! Hallo? Far bare driver og slayer noen nazis. Hva sier du? Hva har du gjort for noe nå? Har du vært i slottskamp? Nei, jeg skraper meg. Har du skrapet deg? Åja. Pappa skal bare fikse noen nazister. De har vært litt slemme, skjønner du. Så da må pappa rydde opp litt. Og så har jeg med meg han Lars her. Han er ikke så god bare, så han må jeg hjelpe litt. Det er bare langt. Ok, nå må vi åpne den der døra igjen. Ja, stemmer det. Hei, hei. Var det ikke sånn omtrent her vi døde begge to? Ganske snart. Cream gravy. Ja, altså det var her, nå fikk vi et liv? Ja, det var et liv. Ok. Hvor var han der general? Ja, han rundet vi, han var rett rundt hjørnet her, han. Ok. Her er han. Sånn, da er han nede. Men den blir jo hissig som faen uansett da, når jeg runder hjørnet her, så. Begynner de å ringe på alarmen, selv om jeg tok dere kommer... Nei, nå gikk ikke alarmen. Hva skjedde nå? Vent da, vi må ta ut de alarmene uansett da. Ja. Sånn. Så er den på denne siden. Ingen som hører oss når vi ferder å skjønne. Meine position! Åh! Faen da! Ah, shit. Den er så sinne også. Åh, fy faen så dårlig jeg er til å skjønne. Jeg er usynlig, men det var ingen fiende. Nei, ja, jeg tok den. Du løper jo fra den. Her er det sushi bar. Ja, du kan spise den og få helse. Fuck. Hvis du kommer hit. Ja, det er det. Åh, sushi. Åh, så nice. Ser jeg helsa min? Åh, der. Ja. Nei, der er nazi der igjen. No. Er det sånn kjip nazi? Ja, det er han masse... Er det han? Jeg kommer. Ja, vi må gå i lag, skjønner du. Hjelp! Oi, det er mange av dem, for faen! Shit! Bare røm under. Ja, ja, jeg skjønner det. Oi, shit! Jeg prøver å krype meg opp der jeg så du. Her jeg kommer. Nå sjokker jeg deg. Det er litt kult at de som ser på streamen får se hvordan du reviver nå. For det har de ikke sett til nå, de har bare sett hva som skjer når du dør. Ja. Her er det noe sånn auto-aim her, han gikk rett på... Åja, det er det faen meg! Au! Hvor er det blitt av shotgunen min da? Der er den! Faen, det er fortsatt med mye liv! Ja, de har jo power armor fra... USSR. Vi leveler opp. Vi leveler opp, så vi kan... Ja, jeg fikk level 3 i sted, ja. Må huske å gå og spise den sushien som ligger rundt forbi her, da. Da får du liv. Ja, jeg har spist. Jeg skulle hatt noen granater, ass. Ja. Oi. Det er de helvetes. Faen, ta den der. Jeg driver å komme litt tilbake. Jeg driver å lute. Nå er jeg opp en trapp her nå. Vi må ikke stikke av. Nei, jeg prøver å finne deg.
Her er det en dør som vi skal åpne sammen, så kommer jeg tilbake igjen. Jeg er nede i kjøkkenet fremdeles. Ok. Det var mye... Det er masse å gjette. Nei, det var her vi kom fra, eller? Jeg skjønner ikke. Ja. Nei, det er det ikke. Åja, oh, jeg vet ikke hvor du er igjen. Ja, jeg er... Oi! Åh! Jeg kan få meg noe sushi selv, jeg. Faen, bare gomser inn på sushi, vet du. Bare ryr ned. Skal vi se her nå? Er du sånn sushi-fan for ordentlig, da? Nei. Absolutt ikke. Weapons... Receiver. Du har sikkert ikke prøvd å spise sushi engang. Jeg har til og med spist sushi i Tokyo, jeg. Nei, men faen, det koster jo masse cash å oppgradere de våpene. Da må jeg vite hva jeg skal... Da må jeg se litt mer nøye på det. Jeg kan ikke bare... Ja. Så her er det en dør. Men... Så, hjelp meg ut her, vil du? Yes. Fy faen, de klarer jo ingenting alene, ser du. Oh yeah. Fist bumps og greier. Du kan dobbeltjumpe. Press X and then X again while in air to perform a power jump. Oi, oi, oi. Hei. Heil Hitler. Ja. Jeg bare håper jeg får tiden til å rette det hele ned. Hvordan er... Kom igjen nå. Jess needs you. Skal du ut igjen? Nei. Nei. Men har vi ikke tatt heisen da? Men skal vi ikke... Power jumpe? Ja, ja, vi har fått lært å powerjump. Ok. Det er det vi skulle, ja. Åh, jeg elsker dobbeltjump, da. Her ute er det nazi, vet du. Er du oppe? Ja, jeg kommer opp der nå, ja. Men jeg skjønner ikke hva min pil ned ability er. Nei, hva er det bildet av? Er ikke bildet av noe som helst? Kommer du, så tar vi de her to bakfra samtidig. Like you know. Jeg tar til venstre. Jeg tar alltid han til høyre. Ah, fuck, det var... Ja, du klarte det ikke. Åta. Min røyk skikkelig, han. Ja. Så du kan liksom litt snike og sånn, da? Ja, ja, ja. Jeg tror en av våpenet våre har sånn lyddempet og greier. Hvordan vet jeg hva slags våpen jeg har nå? Hold inne R1, så kan du se og velge. Ja, der. Stumgevær. Ah, det var det de ville vi skulle gjøre. Throwing weapon. Jeg tok begge. R3, når du er på avstand, så kaster du ting. Det er litt tøft. Sånn. Nå har jeg tatt stumgeværet med litt oppgradering her. Å, se her, da. Ja, kult. Men hva sa du? R3? Ja, da kastet du våpen. Kastet våpen? Du kan oppgradere den der special abilityen din. Ja, da må jeg finne ut hva det er for noe. Sprint into enemies to damage them. Jeg tror det er det du har. Sprint into enemies? Ok. Ja. Crush. For en kjip greie, du kan bli usynlig. Og jeg må løpe inn i dem. Nei, det passer jo meg godt, egentlig, da. Nå leser jeg om det i denne oppgraderingsmenyen under... Karakter? Karakter, ja. Power suit, golden shower har jeg, altså... Bolt head. Ja, hvis du tar på character og power, så ser du at de er det. Ja. Tydeligvis oppgraderer de er det. Jeg har en sånn press... Nei, jeg har press... ned... Jeg har sprint, ja, der har jeg en. Du kan bytte, du kan få flere, ja. Så jeg har sprint into light armored enemies to damage them or knock them while jumping to perform slam attack. Herregud, hvor drit jeg vakta. Hvor skal vi igjen, da? Vi skal hoppe opp. Nå husker jeg double jump. Ja, stemmer det. Tenk å være nedlatende mot meg, da, Lars. Ta nå og gjør litt bedre jobb. Her. Hvordan kom du deg opp? Her. Gå på andre siden. Husk på at du kan dobbelt hoppe her. Kan vi ikke det? Oi. Det må jo være her, da. Her er det sånn typisk sånn hjemmested-greier. Oi, hva var det?
Her, stor med gevær. Nei, men i... Her opp her. Fall down. They're laying some silver coins around. Hvor skal jeg nå? Der, ja. Ja, syns du... Jeg syns det virker kult, det. Stor med gevær. Men hvordan ligger du an nå? Jeg datt litt ned, så jeg vet ikke helt. Unavailable. Jeg vet du, vi skal opp her. Oi! Nå kommer det armored nazis her. Ja. De kommer sånn... I'm behind you. Oh, ja. Jeg har en year 6. Sånn, ja. Her må du bruke lykt. Ja. Uzi? Ohoho. Oi. Her er det. Secret. Her står det... R1 to throw grenades. Åja. Oh, R1. Nå ser jeg ikke en damn shit, jeg. Ja, det her var ufattelig trasig. Faen, du står jo oppi... Her var det granater, da. Jeg er litt usikker, men hvorfor har jeg så lite lys? Jeg hopper ned, jeg hopper ned. Der er du. Vi skal sikkert dit. Jeg tror pistolen har mer lys, ikke? Ok. Nei, det hadde den ikke. Ja, men i satan, hvor... Jeg bare går en vei, så ser vi hva som skjer. Du holdt på for langt du også, jeg. Oh shit. Hello. Hello! Hello! Der er du der, ja. Sånn, men det var ikke her vi kom fra? Nei, ikke peiling. Nei, det var ikke mørkt da. Det var spillet i bakken her. Ja, det beste du kan gjøre er å stikke deg selv inn i et hull. Se her. Å, her. Oi, det var en sånn dobbelt. Nei, det var ikke noe. Forget about. De der datamaskinene kommer med masse tips til hva vi kan gjøre, men jeg bare hopper litt over det. Ja, jeg ser på dem. Skal vi se, oi. Ok, noen våpen er bedre mot de som har okay. Armor. Her er et eller annet, oi. Ever. Ja, det må... Hva skal vi se nå? Search the ship for Winkler. Ser du nederst i hjørnet ved siden av ammoen, så er det et symbol. Sånn rart symbol. Sånne streker og noen... Ja, meninger. Ja, ja. Nei, firkanter. Ja, det er bare slags... Ja, ok. Ja. Og noen... Og hvis du bytter våpen, så ser du at det endrer ja. Det kanskje seg. Så er det litt hvem de er gode det, mot. Hvis, ja, så hvis det ligner på det som står ved siden av fienden sitt liv, så, så er det best. Skader de her. Ja. Men hvis du... Oi, shit, nå er det... Må du komme ned her da, for det begynner å fyre opp stemningen, ja. R1, hva er det? Jeg har ikke granat. Jeg har. Ah, shit. Oi, det var noe dårlige greier. Ok, nå har jeg vært rett. Nei, fy faen. Nå har jeg fyret opp stemningen, Lars. Ja. Bra. Ja. Åh! Nå, her er det en sånn crate som vi kan åpne sammen noen greier for å få mer liv. Ja. Kan ikke vi prøve å drepe den her fyren? Du, hvor er du ennå? Det er en boss her. Ser du sånn? Ja. Ja, men du... Åja, du har gått en annen vei. Jeg kom inn bakveien, jeg vet. Er du down? Jeg prøver å... Åja, han er bak deg. Ja, jeg er død. Ja, men... Åh! Fuck. Redder meg. Så ja. Nice. Jesus Christ, god. Nei, nå er han nede igjen. Sof is hurt. Ja, men faen da. Oi! Han har flammekaster, han der. Hvordan vanskelig en skrade er det? Det er normal. Hjelp! What? Oh shit! Er du med deg? Nei. I am bleeding. Ja, jeg kommer. Ja. Oh shit, der ble jeg noe! Helvete! Oh, nei. Skvatt! Jeg tror jeg ble... Han driver og løper etter deg, den her bossen her. Ja.
Nei. Lars, du må holde deg i aktiviteten, under aktiviteten. Blev du ut? Ikke gjør det. Nei, Ikke gjør det, så gjør jeg det, så... Her, her var en kommandant. En kommandant? Ja. Faen som vi blir hittet, altså. Ja, det var helt... Det var så mye fiend der. Ja, vi må få det der alarmsystemet. Jeg levelet opp her da. Nei, fy faen! Lars, jeg trenger hjelp. Det gikk bra. Her er det også en sånn felle. Oh shit! Nå må du komme, altså. Jeg måtte gjemme meg. Ja. Faen, det er jo 1000. Jeg vet det, men jeg tror ikke vi... Shit! They fucking got me, sis! I need help! Er du... Jeg ligger... Okay. Jeg måtte bare løpe en plass. Oi! Nei, jeg var rett ved siden av deg. Faen i helvete. Der nest falter. Og hvis vi begynner helt på nytt nå, da vet jeg ikke helt hva jeg gjør. Nei, da... Går det an? Alt går an? Nei, vet du hva? Det går ikke an. Det går ikke an. Ja, men også, døde du også nå? Eller døde du bare... Nei, jeg bare rakk ikke å vekke deg. Vi hadde ikke flere liv. Så jeg var 2 meter unna da du... Hvorfor får jeg cutscene igjen nå? Hvorfor får jeg cutscene igjen? Du må hoppe over den. Her er jo helt starten. Oh, no! You are the daughters of the man who killed Adolf fucking Hitler. You were born to do this. Nei, vet du, da tror jeg det tatt... Ja, du. Nei, vi er ved han bossen. Oi, faen! Shit! Jeg datt jo rett ned på han. Fuck. Oh my god. Ja, det var ikke med vilje, da. Jeg har hørt hvor du er, da. Du er det. Faen, ass. Han trykk på X-en, eller hva? Du, der. Faen, heller. Help me, sis. Nå. Takk. Fucking hell. Oi, shit, jeg ble nok eksplodert. Jesus, for et sykt vanskelig spill. Han er du med det. Ja, han kommer runda jo bare i hjørnet da. Nei, det var ikke. Det er ikke mulig. Ja, det er en sånn her kommandant der. Åh, Gud. Snurven, ja, det er co-op. Det er vel bare co-op i Wolfenstein Youngblood, men... Ja, men du kan spille med... Du kan spille alene. Ja, du kan spille med computeren, men du må helt igjen ha den der søstre med deg. Oi, oi, oi. Ok, vi må... Ja, men hør nå. Jeg har noe opp... Ikke ta opp ned med en gang. Nei, det var ikke meningen heller. Det er en poeng jeg vil bruke. I can upgrade. Så... Jeg må huske på at jeg kan jo... Jeg har jo den fordelen at jeg kan springe på noen og ta de sånn. Det er sjukt da. Jeg kan bli usynlig, ja. Det her har jeg glemt. Ja. Jeg kan få mer liv hvis du reviver meg. Det er jo kanskje fornuftig å... Bruke som om vi trenger alt. All liv vi kan få. Ja, men vi må prøve oss å samkjøre oss litt på... Hva er det han der... Bossen hadde greia, for nå har jeg shotgun, og så har jeg den der stumgevær. Og den har sånn firkant med 2 prikker på. Shotgun har litt... Har... Ikke sant? Ja, jeg tror det var den der... 2 grå streker igjen. Og så er det noen throwables. Du kan kaste ting også, det er joystick... RS, som vi kaller det da. Jeg har ikke noe ammo til den der... drit... Der da. Ok. Hvis du kommer ned her med meg, da kan vi snike oss inn bakveien. Så slipper vi hoppe rett ned til han der stumt. Se her nå. Og så er det... Jeg har vel en sånn... lyddempet pistol, tror jeg.
Er ikke det alarmen da? I don't know. Ja, han ville i hvert fall ikke gå i slikker. Det er et kamera da. Kan vi... Fuck ass, tenk det var så dårlig. Her! Det var den jeg fant i sted, Lars. Kom her. Skal vi, da får vi liv. Skal vi bare snike? Nei, kom hit da. Ja, fort da, fort da. Hva faen da? Ok, jeg tror de har skjønt at vi er. Nei, nei, jeg tror hun bare... Vi kan godt prøve å snike oss inn, men han bossen tror jeg ikke du får snikekille. Nei, fuck. Han er her. Er du oppdaget? Ja. I helvete. Det kom tre karer. Nå husker vi å gi hverandre. Ja, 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 boosta den nå. Oh shit! Nå kommer han her flamethroweren, altså. Jeg må huske at jeg kan løpe på folk, jeg. Det er sykt, da. Ja. Ja, det er. Ja. Det er oi. Så sinnssykt. Hva er det han har for noe? Han er flamethrower-fyren, da. Oh, shit! Shit! Han er hissig, ass. Jeg har jo ikke noen stumpgevær igjen heller, vet du. Få se nå. Han er ustabil som faen, han er. Vi må bare holde oss på den. Jeg kan... Kommer han... Han kommer, han der kølla. Jeg klarer ikke det. Det er... Han er veldig sånn... Vi flanker han litt, da. Au! Jeg driver å skyte på han. Nå kommer det sånne andre nazier snart. Fuck, ass. Han tåler heldigvis ikke så mye, da. Her er den igjen. Står du og oppgraderer du, eller? Nei, jeg skjøt han i ryggen. Åh! Men jeg hadde liksom ikke... Faen for en power armor han har. Oh shit! Han bare... Oh shit! Han stormet inn i meg, Lars. Bare ikke kom til meg, ikke kom til meg. Ikke kom... Åja. Ta og retreat. Boost meg. Takk. Nice. Ok, så, han bare, han charger jo inn i meg. Ja. Der er, nå tok jeg en kommandant. Ja, bra. Ja, fuck shit, fuck. Oi, nå begynner han med det greiene der igjen. Jeg, faen altså. Han løper inn. Jeg gjør meg selv, usynlig, så tar jeg redde det. Ja, gjør det. Det hadde vært ordentlig. Du er ikke usynlig nå, den var ikke lenge der innviske jeg deg. Oi! Fuck, ass. Nei, jeg tror jeg må crouche hvis den er usynlighetsstinget. Hei, hei, hei. Men dette her går jo nedover, da. Få se nå. Nei, jeg føler ikke det. Åh! Han er så jævla hissig, vet du. Oh, shit! Det er så jævlig. Åh, jeg er en ny kommandant. Kødder du det? Ja, da må du ta den. Jeg tok den. Jeg tok den. A-hole. Nei, nå kommer han. Nei, men... Det der drittangrepet mitt da, det jeg kan løpe på. Hva er det for noe? Jeg klarer ikke å løpe bort dem en gang. Kom igjen da. Jeg var usynlig, og så ble jeg bare blastet. Hva faen er det for noe? Ja, du er jo datteren til Blast. Stovich, er det en... Kan jeg bli det, vet du? Nei, ikke du. Da har vi ikke noe i liv igjen, bare så du vet det. Ja. Oi, nå har vi løpt inn i motsatt ende, bare så du er klar over det. Her er det to spaker på hver side, kanskje vi kan dra i de? Fuck, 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 fuck. Du før, kom. Jeg trenger hjelp. Ja, jeg skal det, ja. Men du, jeg løper til deg. Ja, ja. Åh, fy faen! Nå er jeg fucked, vet du. Nei, det er ikke jeg kom meg unna. Helvete. Han er... Åh, shit. Han er nesten død. Jeg skjønner. Supersoldat. Kom her, du kan gå gjennom her. Skyt han i ryggen. Ja. Kom her. Og så kan vi gå gjennom her. Følg med nå. Her. Ja.
Og hvis du går inn på den siden der nå, så er det en spak der. Som vi skal dra i. Ja. Ok. Kan ikke vi bare skyte av storingen? Ok, jeg må dra i spaken. Nei, nå er det for sent. Nå skal vi skyte av storingen. Nå er den død. Åh, herlig. Herlig. Nå kan vi dra i de spakene. Nei, det er fortsatt noen her. Åh, det er så mye soldater. Faen, da kan vi gå inn og så dra i de der Joy-Cons, da. Ja. Sånn. Come on, Soap. Come on, girlfriend. Skjedde det da? Nei, vi åpnet jo lukken. Brevid. Her, vi åpnet fikken. Nå, jeg får jo nesten ikke ammo til den der. Her kan du spille... Kan du spille noe Pac-Man? Ja, det hadde vært kult. Her ligger det masse cash rundt forbi da. Jeg har ikke sett cash for lenge, men jeg har ikke leit det heller. Men de ligger på disse her gamble-borda. Så ligger det litt cash. Ja. Ja, ok. Let's pick up the cash. Oi. Jeg har på Apex så har jeg slide med... Man trykker høyre stikka ned, i stedet for... Og da ender jeg opp med å kaste sånn kniv når jeg spiller her nå. Skal vi begynne på middag, sier du? Jeg er sulten. Det er... Skal gjerne ha litt middag. Ja, men da går vi inn her, Lars. Ja. I'm coming. Do it all over my face, mister. Jeg tipper vi ikke har kommet til nytt checkpoint. Nei, det tror ikke jeg heller, skjønner du. Så det, vi må litt til, jeg tror... Men vi har hatt ett overordnet oppdrag hele veien siden vi startet. Det er search the ship. For Winkler. Så det er det som er liksom, tror jeg vi må sørge for å få til her. Oi. Så her da. Her er en opplegg. Her, og da, nå vet du. Han får damo i hvert fall. Hva er det her for noe? Open hatch. Du må hjelpe til her. For de er lite selvdrevne, de to damene her. Ja. Her er en sånn her, vi kan ta det her først. Her okay. Shared life ja. Greie. Yes. Så her. So, help me out over here, will ya? Men nå har vi rotet oss bort i et eller annet, vet du. Jeg ser den siste. Oi. Er du sikker på at det er det der? Oi, gjør det. Velkommen. Er du fanget? Jeg er fanget. Oi. Oi, oi, oi. Oi, det er en slags boss. Syrlig boss. Hva var han forrige da? Åh, shit! Han har jo den... Åh, hva er det han er god på? Oi! Han er unnvist og greia, han. Oi! Oi, shit, han er her i dag! Oi! Jeg tror jeg er litt dårlig. Jeg tror jeg er litt dårlig på å følge med på hvor lite liv jeg er. Obviously. Hjelp meg, Lars. Lars! Get up on the horse, baby. Oh, shit! Fuck! Jeg tror ikke han hadde noen type armer, egentlig. Nei. Hvor han er? Åh, han er her. Åh, han går inn vidt selv, ja. Lars. Ja. Fy fader. Det er den nye armoren han snakket om, da.
Det här är det, finner jag någon hälsa. Sånn. Han är på andra sidan, han kullar nu. Han går bara in i stan. Oj. Oh shit, han har mye liv, altså. Det er jo en for en armor. Jeg vil ha den drakta hans. Wow! Oj. Han vil jo hoppe opp ned og... Åh, fy. Endre meg nå. Han har veldig mye liv. Lars! Ja. Ah, ja, nu är det lite andra fiender också. Ja, ja, ja. Alltså... Ja, fy fan. Ja. Bak oss. Ja, jag levlar upp bra här, va? Ta igen den här perken. Tar du upp en koka där? Mm, ja. Sorry. Så det är han, fin. Faen så mye han tørte. Ja. Oi, shit. Han har ikke det hvite, da. Så jeg tror ikke han har... Skal vi ta det på hard, eller? Galt. Ja, det er akkurat det som jeg vet du svarer på selv, men... Hvor er den da? Der er den. Det var noe first aid kits borte ved døra. Ja, jeg har brukt opp mine, for jeg tror de der er individuelle. Ja. Men det ligger masse ammo sånn rundt forbi her. Så jeg bare prøver å så... Her borte ligger det sånn armor og greier. Ok. Ah, nice. Hvor er han da? Trasikar. Trasikar? Oi. Hvor er han da? Han er ute nå. Oi. Ok. Han vil ha oss ut. Han er nesten død da. Ja, jeg ser det. Oi. Ja, ja. Sånn, bare skyt på han litt til, så han går inn i turbinen der. Nice. Oi! Nå tror jeg vi har en reell god checkpoint, Lars. Ja, det tror jeg. Du som skal straks på jobb og greier, da. Ja. Jeg må gjøre noe greier nå, 16.30. Ja, men det passer jo bra å avslutte her, da. Kan vi plukke opp tråden igjen? Ja, det gjør jo det. Ja. Yes. It is fitting. Åh. En, Cutscene! Mesquite, Texas. Nazisten har så virkelig gjort inntog, altså. Ja. Men når jeg spiller her, så får jeg litt lyst til å spille de foregående spillene, men det er litt kult at det er co-op, da. Ja. Og du har det der å levele... Beklager jeg igjen for dårlige skills. Grace. I'm sleeping over. Herregud. Cool. Children, can you give us a moment? Vi får lide oss gjennom det her. Ja, ja, men det er... Det er spennende da, Lars. Se det der helikopteret der, da. Children. Hey, what's that, Abby? A listening device. Looks like something out of Arthur and Kenneth. You built this thing? Yep. Who are Arthur and Kenneth? You're telling me you haven't read The Covert Adventures of Arthur Pennington and Kenneth Van Holzhauser? Man, what rocket you've been living under. Take it. No time for reading fiction. So Arthur and Kenneth are super spies, right? And they go on. Shut up. Er det liksom fort, hvor er fortsettelsen på for det jeg tror det er en ren fortsettelse på toeren, skjønner du? Så jeg tror vi er ganske short her på
på disse foregående spillene når vi er her nå, sånn story-wise. Og da, nå er det stemning i bakgrunnen her. Jo, du har sikkert rett, jeg. Well, my agents informed me that he left the country under a false identity about 4 weeks ago. But after that, the trail went cold. Det er sånn trasig avslutning på streamen, sitte og se cutscenes som ikke vi skjønner noe av, da. Nei, jeg har ikke gjort det. Jeg har bare belaget meg egentlig fullt og helt på at du følger med her, Lars. Ja, men da er det jo bra for de som følger streamen og har på subtitles. Ja, det tror jeg nok er veldig lurt. Men da, de mister jo det siden det er jeg som streamer. Så de trenger, de hører jo på oss. Nå har jeg fått enda mer besøk i huset her, så passer det egentlig bra. Og avslutte. Det er den huden som er blitt... Nei, men greit, vi kan avslutte. Takk til de som gikk å følge med. Det er endt opp på 13 til slutt, det var oppe i 20. Det er ikke gærent som på en lørdags formiddag. Og så kan vi jo love at vi... Vi mistet halvparten etter hvert. Ja, når vi måtte starte på nytt, så gjorde vi det. Men hvis vi sparer dette til en kveld, så tror jeg folk er flere folk er med. Hvis vi plukker opp tråden igjen... Det er så... I mellomtiden så får vi prøve å finne ut hvor vi er, sånn at vi kan oppsummere litt folk på hva vi driver med. Ja. Yeah, man. Ja, men da snakkes vi. Ja. Skal vi... Skal du si ha det, eller skal jeg si ha det, eller? Nei, vi kan si ha det bra, egentlig. Ha det bra. Ha det bra.